Målet fortsatt det samme som I 1945, å hindre nye verdenskriger. Eller som tidligere generalsekretær Dag Hammarskjöld sa det, FN ble ikke opprettet for å sende menneskeheten til himmels, men for å forhindre at den går til helvete. Dette og mer fikk elevene ved Kastellet skole I Oslo erfare under FN-sambandets lansering av den nye nettsiden opplevfn.no. Målet at elevene på en morsom, lærerik og overkommelig måte skal kunne få kunnskap om hva FN og hvordan FN jobber ved å orientere seg I animasjon, bilder og spill. Og kunnskapsministeren svært fornøyd med den nye nettsiden. Ja, nå har jeg vært inne og sett og prøvd meg litt fram. Jeg synes dere har funnet en veldig god nettside som enkel for elevene å ta seg fram I, og som på veldig komprimerte og effektive måter får fortalt liksom kjernen I de ulike delene av FN, historia og hvordan det bygd opp. Jeg har lært veldig mye om de forskjellige landene og hvordan de kan bestemme, og at liksom, det må være ganske mye enighet for at de skal komme igjennom med noe. Og som Kristin Halvorsen sa, at det tar veldig, prosessen veldig lang. Jeg tror det kommer til å slå an bra. Nå har vi allerede latt elevene her få prøve det I en halvtime, og det ser ut til å fenge godt som det så langt. Og mitt første inntrykk at dette her lagt opp på en sånn måte at det burde passe bra for ungdomsskoleelever som en innfallsport til å lære mer om FN-systemet. Vi vet at med riktig bruk av nett, Og de ressursene som finns der, så det egentlig et veldig godt hjelpemiddel for både elever og lærere som ønsker å jobbe litt mer variert og få litt mer input fra andre steder I forhold til opplæringen. Kanskje et litt mer spennstig undervisningsopplegg, også for de som på en måte sliter litt med den normale klasseundervisningen. Vi vet at mange elever, særlig på ungdomstrinnet, etterlyser mer varierte måter å jobbe på. Når siden så bra laget som det var gjort nå, og det var godt gjennomført, og faktene sto ordentlig forklart, så ja, synes jeg det bare bra, egentlig. Disse sidene lagt opp på en ganske enkel og lettfattelig måte, som jeg tror vil være en god, lage et godt grunnlag. Og så ligger muligheten å åpne for å bringe det videre, gjerne da via FN-sambandet sin ordinære nettsider.